Ærede president. I likhet med representanten Solhjell så er jeg bekymret over menneskerettighetssituasjonen i Russland. De innstramningene som vi har sett i lovverket den senere tid, de skaper økt press mot menneskerettighetsaktivister, frivillige organisasjoner og minoriteter. Loven om forbud mot propaganda for ikke-tradisjonelle seksuelle relasjoner overfor mindreårige skaper særlig press på seksuelle minoriteter i Russland. Som kulturminister så er jeg bekymret for situasjonen for de sivile samfunn og det frivillige organisasjonslivet som følge av NGO-loven. Jeg er også opptatt av forholdene for kritiske journalister og aktivister. Onsdag så vil derfor statsministeren, som også utenriksministeren understreker her, og jeg får anledning til å møte flere organisasjoner for å diskutere situasjonen og høre deres erfaringer i etterkant av det nye lovens ikrafttredelse. Organisasjoner som LLH, Bellona, Naturvernforbundet og Natur og Ungdom sitter alle på viktige erfaringsgrunnlag som vi håper å få innsikt i. Og sammen med Helsingforskomiteen og Menneskerettighetshuset så kommer de på møte for å diskutere situasjonen. President, Norge er en konsekvent forsvarer av menneskerettighetene. Og på dette området så prioriterer vi med en aktiv bilateral dialog for å fremme en positiv utvikling. Samtidig som vi tar opp problemene bilateral, arbeider også Norge for aktivt gjennom internasjonale fora, som for eksempel OSSE, FNs menneskerettighetsråd og Europarådet. Vi samarbeider også med andre land om å sette fokus på disse viktige spørsmålene. Utenriksministeren har nettopp redegjort for det brede omfattende arbeidet som blir gjennomført både på myndighetsnivå og ikke minst også på organisasjonsnivå når det gjelder å fremme menneskerettigheter og styrke sivilsamfunnet i Russland. Presidenten Solhjell tar opp idretten sitt ansvar når det gjelder å fremme menneskerettigheter, antidiskriminering og like rettigheter. Han framhever antidiskrimineringsbestemmelsene i IOC sitt olympiske charter og etterlyser en debatt i idretten om hvordan disse skal prege tildeling og gjennomføring av fremtidige OL. Det er viktig at idretten, president, både i Norge og internasjonalt, er basert på grunnleggende verdier som demokrati og likeverd på tvers av kjønn, etnisitet, livssyn og seksuell orientering. Jeg er enig i at idrettsorganisasjonene bør diskutere hvordan verdiene skal prege idrettsaktiviteten, og hvordan idretten kan bidra til en positiv samfunnsutvikling på disse områdene. Diskusjonen må skje, og den skjer også i dag i idrettens egne fora, godt hjulpet av samfunnet de er en del av. Selv om man gjerne kan diskutere om det bør stilles noen grunnleggende krav til land som skal arrangere OL, så er det likevel ikke sikkert at det å utelukke land for å arrangere OL vil være et effektivt virkemiddel for å kunne skape en mer positiv utvikling i menneskerettighetssituasjonen. Det sies ofte at OL blir brukt som utstillingsvindu for arrangørlandet. Det kan nok være riktig. Samtidig så fungerer også arrangørstatusen som en lyskaster på kritikkverdige samfunnsforhold. Og jeg tror det er sunt at dette lyset sveiper over land som har utfordringer knyttet til blant annet menneskerettigheter, slik at man får de kritikkverdige forholdene opp i dagen. Og det gjør blant annet at vi får sånne type debatter som det vi har her i dag. Den russiske loven om forbud mot propaganda for ikke-tradisjonelle seksuelle relasjoner overfor mindreårige vil trolig ikke fått den samme internasjonale oppmerksomheten hvis det ikke var for at Russland kanskje nå skal arrangere vinter-OL i Sochi. Det viktige er at vi ikke glemmer disse spørsmålene som når OL og Paralympics i Sochi over, og også oppmerksomheten ikke lenger er like sterke. Fra norske sider så vil vi videreføre vårt sterke engasjement på dette området uavhengig av de olympiske lekene. Jeg tror på dialog i stedet for boykott og mener vår tilstedeværelse i Sochi bidrar til å holde linjene åpne for videre kommunikasjon om vanskelige temaer, som jeg også forstår at representanten Solhjell også mener understreker. Men la meg komme tilbake til idretten sitt viktige arbeid på dette området. President, godt verdiarbeid er en forutsetning for å skape en inkluderende og åpen idrett for alle. Norges idrettsforbund har valgt å ta en aktiv rolle i den offentlige debatten om ulike verditemaer for å sørge for at idrettens felles verdier
skal være kjent i samfunnet. Idrettsglede for alle og rett til ikke å bli diskriminert på grunn av seksuell orientering er en del av norsk idretts sitt verdigrunnlag. For å ivareta dette målet så arbeider Norges idrettsforbund for å forebygge og bekjempe homohets og homofobi i organisert idrett. Jeg har lagt merke til at i perioden 2007-2009 så drev Norges idrettsforbund prosjektet med idretten mot homohets. Og i dag så viderefører idrettsforbundet dette arbeidet gjennom sin ordinære virksomhet. De har blant annet prioritert å inkludere temaet i idretten sin trenerutdanning. Flere homofile og lesbiske toppidrettsutøvere i Norge fungerer i dag som gode forbilder for unge utøvere og bidrar til å skape toleranse og økt forståelse i idretten og i samfunnet for øvrig. For norsk idrett så er det en styrke at de har jobbet med disse problemstillingene i flere år. Idrettsforbundet har fått mange positive tilbakemeldinger på dette arbeidet de har gjort. Og jeg vet også at Idrettsforbundet deler sine erfaringer med andre nasjonale idrettsorganisasjoner og med internasjonale idrettsorganisasjoner når de møter i disse ulike fora. Både ved tidligere olympiske leker og nå i forkant av Sochi så har Idrettsforbundet også vært villig, eller vært, deres linje har vært å legge til rette for at utøverne skal uttrykke seg fritt, ta del i diskusjoner og å kunne påpeke overgrep mot menneskers rettigheter. Jeg har også merket meg at både norske og utenlandske idrettsutøvere de siste månedene har engasjert seg sterkt i menneskerettighetssituasjonen i Russland. Samtidig så er Norges idrettsforbund tydelig på at under OL så finnes noen regler som utøverne nå må forholde seg til. Og regelverket sier blant annet at de ikke skal benytte de olympiske lekene som en arena for politikk, for politisk eller religiøs propaganda. Og her er det viktig for oss alle å huske på at utøverne sin jobb i OL i første rekke er å være utøvere. Vi skal ikke forvente at utøverne i disse dagene skal ha ansvar for å drive politisk påvirkningsarbeid. Det er det vi som myndigheter som har ansvaret for, å utøve politisk påvirkning overfor andre lands myndigheter. Men det betyr ikke, president, at norske utøvere skal sensureres i intervjusammenheng. Jeg har lagt merke til at IOC-presidenten Thomas Bach har selv uttalt at utøverne fritt kan komme med protester og politiske utsagn i forbindelse med pressekonferansene under OL. Ærede president, fra norske myndigheter sin side så vil vi videreføre vårt sterke engasjement på menneskerettighetsområdet uavhengig av olympiske leker. Jeg er samtidig glad for at vi har en idrettsbevegelse i Norge som tar sitt verdigrunnlag på alvor. Og jeg håper også at norsk idrett viderefører sitt viktige verdiarbeid, både nasjonalt og ikke minst i de aktuelle internasjonale fora de deltar i. Idretten har absolutt en mulighet til å bidra til en positiv samfunnsutvikling på disse områdene. Og så, ærede president, så må det være vår oppgave som politikere å sørge for at det er mulig å fokusere på situasjonen når det gjelder i forhold til menneskerettighetene, også under lekene i Sochi, og ta det opp i de fora som det er mulig å ta det opp, og ved en anledning kunne bringe også det fram for våre politiske kollegaer.